alle sammen. Så velkommen tilbake til en ny ukesvlogg, eller hvilken ukesvlogg, en helgevlogg. Denne helgen her så skal jeg vlogge fordi at Caroline kommer opp til meg, og vi skal fylle noe god delt ut av komfortzonen. I dag så skal vi på fest. Jeg tror det blir kjempeartig. Og nå skal jeg egentlig bare på skolen, så skal jeg rette på trening. I dag så skal jeg trene bryst og triceps, og så kommer Caroline. Vi snakkes etterpå. Så nå er jeg ferdig på skolen, og er på vei til Impuls. Caro har landet på Stjørdal, men hun skal gjøre et par ting. For jeg møtte hun, så jeg skal vei og ta en kjapp bryst og triceps økt nå. Ja, hun sa hun er ved Impuls, men jeg tror ikke hun er ved Impuls, så jeg tror hun skal få henne med til Impuls. Men altså, jeg må bare finne Caroline, for jeg har ikke peil hvor hun er. Så hun skal egentlig bare sitte inn på Impuls. Så treningssenteret går på mens jeg trener. That's not gonna be a harder role. Henne du da? Hvorfor er du borte på der? Vet du hvor du skal gå for å komme til Impuls? At den løpen til slutt. Nei, jeg hører det. Ny klokka. Not sponsored. No. It was my gift to myself. Ostelo? Ja, det du sa. Jeg snakket ostelo. Hva faen du? Men du kan ostelofe. Ja, nå er jeg ferdig trent. Så vi må spise en favorittproteinbar. Her er det hva vi skal gjøre, Helga da. Vi skal filme masse. Vi aner ikke hva det er. Og så skal vi på fest i dag. Altså, det er bra at vi skal filme mye, for jeg har ikke noe video. Filma. Jeg har liksom denne vloggen her, så jeg har ikke noe fremover. Og jeg har sjukt mye skole. Nå skal vi hjem og spise. Woo! Skal Trine få en gave av meg, fordi jeg er så snill. Her er flakka mi, pakka inn i en veldig fin pose. Pose. Vær så god. Det er seriøst den mest cringe gaven jeg noen gang har gitt. Og så var jeg litt fattig, så det er ikke egentlig... Det kan være litt stor, da. For det er ikke... Det er mammas gamle. Bare... Nei! Åh! Nei, forsker! Femåring gave! Hva i huleste? Hvordan har du fått det der? Du har fint. Hallo? Litt. Hallo, ikke tenk på det. Det er tanken som tøller. Nå, men... Se om det er et hjerte. Ja. Det er du som har sovnet da. Der er jeg tatt med en dusj, og vi skal den med dag. Eller bare varme opp med dag, for jeg går der. Det var fint. Fyre årene også. Og Caroline har sin fine Elias-tatuering. Kjør mer. Elias. Og vi skal ordne oss til å dra på fest. Klokka er 17:30, så ja, god tid. Bra du ryddet det da. Så nå har vi sminket oss, og jeg har ordnet meg litt for underhåret. Jeg har krullet sånn to hårstrå. Og vi skal bare ta oss litt mat. Du burde ikke begynne å drikke på tom mage. Karin har spist banan, jeg skal ordne litt havregrøt. Hva skjer nå? Fast. Ja, så vi snakkes. Når vi kommer hjemme, eller i morgen, vi får se. Jeg tar meg GoPro, men jeg tilfører ikke å bruke den. Er det glasset mitt? Ja, det er glasset ditt. Har du blitt fylt av vatt? Jo, på magisk vis. Her, nå skal vi dra. Thank you, Rena. Ha det. Dra fra K til Kor. Vi skal K. K er Maria Maja. Norsk. Kor er Imperie. Josef. Josef. Bilde på en gammel Rosendalsbakban i Rosengada, Rosenborgbane. Hva er det vi snakker om for helga, Karoline? Ja! Her er russepresidenten vår! Hei! Hva har du med deg, YouTube-videoen? Pinky! Tispe! Bli med på vloggen, da! Hei, hva synes du om Stjørdal? Det er jævlig bra, jeg elsker Stjørdal! Dritbra, det er jeg enig i! Nå er klokka 14:30, og vi har kommet oss hjem igjen. Vi fikk sitt på noen hjem, så vi slapp å gå. Nå skal vi egentlig bare legge oss. I morgen skal vi filme med... Ja, forresten, jeg med stemmen min er bort. Som vanlig, etter fest. Men i morgen skal vi filme med Nikolas. Vi vet ikke hva vi skal filme. Men det blir i hvert fall ut av komfortzonen, så ja. Nå har vi stått opp til dagen etter. Klokka er 10:50. Så Line skal dusje. Ok, vi skal i hvert fall dusje. Og vi driver og prater litt med Nikolas. Og vi skal filme med han i dag, tror vi. Så det blir veldig spennende. Så ja, vi får bare se hvordan dagen blir egentlig. Jeg har tre ting. To av tingene, de er det sånn. Jeg må vente på svar fra de på dette. Og den tredje tingen, som er på kaller utenbeier, det blir sånn for kveld. Så det var Nikolas som ringte oss og fortalt om litt av hvert. Men hovedsakelig hva vi skal gjøre i dag. Så det blir i hvert fall ikke noe mest sannsynlig før i kveld. Fordi jeg må få svar. Jeg har rundstykka, hvis du vil ha det. Så nå har mamma kommet tilbake etter at hun har gått tur med hund. Fordi vi har passet på hunden denne helgen, eller i to uker nå. Hallo! Hei! Se til YouTube! Hvordan er formen? Er av 10? 2 av 10? Ja. Oh, good. That's bright.
Nå sitter vi egentlig på chillen. Oh, ja, ok, du bare lagt deg der du, ja. Greit. Vi har bare satt og redigert litt, og... Oi, gert litt! Chilla, og så tror jeg Elin kommer en kjappetur innom nå for å hente bursdagsgaven sin, som er dere greiene har vist i Junkyard-hallen, hvis du har sett den. Jeg kan linke den opp i... der. Og i kveld så skal vi spise pizza, glede deg. Skal vi? Ja, vi skal hjem og legge pizza. Hva det da? Eller det var et bil, men... Ja. Ja, du vet ikke mer enn det da. Jeg vet ikke. Det var dagen som var snitt her. Sånn unboxing. Ja, nå var det unboxing. Da hadde jeg hørt det, og... Hæ? Jeg hater måten du pakker opp gaver på. Det er så sakte, og det er så sånn. Ja, men øver den da. Ja, det sant. Det blir sånn riktig. Ja. Halleluja! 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 Der har du unboxing. Jeg skal bare til bilen, ja. Jeg bare røyka henne helt for meg. Så nå sitter vi og bare kjøper litt ut og bare slapper av. Hva gjør du egentlig? Ta på bilder av meg selv. Åja. Ja. Ja. Jeg sitter på pizza. Oh my god! Pizza! Og du har endelig våknet! Åh, jeg har vært. Hvordan vil du rate pizzaen? Mm, det var veldig godt. Mm, det er sånn godt, så det er sånn krispig. Åh, gul! Så nå har Niklas sagt at han skal komme hit og hente oss snart. Vi skal filme en ting i dag som er etter at vi må ha på tur, klar å gjøre. Så... Hva er det på med det her da? Ja, det lurer jeg. Nå har Niklas fortalt oss hva det er vi skal gjøre. Hva vi skal gjøre? Vi skal hoppe i søppel og finne mat, Stian. Kanskje muligens date med Brovold i morgen. Så nå har vi fått beskjed fra Niklas om at han ikke kommer og henter oss. Vi tar derfor og går oss en tur i stedet. Det er fordi Niklas skulle jobbe, så ja. Men vi skal i hvert fall bare gå oss en liten tur nå, for vi er litt sånn lei, mens mamma er ferdig til bestasjonen og kjøper sjokolade til oss. And we're back home. Hva skal vi gjøre nå, Karin? Sier på meg. Og vi skal egentlig lage video. Ja. Hva er det vi skulle filme? Nei, vi må finne en ting vi kan finne i hvert fall. Så planen er nå å se en film og slappe litt. Og så i morgen så vil jeg forhåpentligvis filme et par videoer. Og møte søstra min og snakke om Vietnam og sånn. Og ja, nå skal Karoline dra hjem. Ja. Hjem! Nei. Så nå har jeg egentlig bare ligget her de siste tida og sett på Alexander Jotun sine videoer. Og tatt av sminken og så egentlig bare slappe litt før vi... Legg oss, så jeg tenker å si noe på det vloggen, så snakkes vi i morgen. Noe på vloggen, snakkes i morgen. Så, nå har jeg stått opp. Karoline litt fortsatt og frø. Arne med frokost, Arne var bare arme riddere med smør og syltetøy, så det var kjempegodt. Jeg tror jeg venter litt med å være Karoline, fordi hun synes det er dårlig når du er, så... Så, nå er klokka 11:45, og jeg har redigert ferdig vloggen som frem til nå skulle. Så jeg tenker å egentlig bare vekke Karoline nå. Se hun som er våken da. Du tror det er lov her? Jeg stod opp for 1,5 time siden. Vi sminket oss og setter opp kamera. And we're ready to film. Åh! Hva er filmen da? Ja, 3 videoer. Så effektiv. På liksom under... Ok, vi brukte cirka 2 timer. Åja, det føltes ikke så lenge. Nei. Men nå er vi i hvert fall ferdig med å filme, så resten av dagen så har vi... Relax, take it easy. Ja, og så skal vi bare stille på sjøren. Ja. Sjøren. Sjøren. Nå skal jeg ha ordentlig i middag, og vi skal ordne pannekaker til middag. Fordi det er det eneste vi har lyst på. Somebody's taking care of. Nå er det spist, jo. Er det godt? Er det godt nå? Ja. Hvor skal vi igjen nå? Vi skal til Stjørdal sentrum nå. Ja. Vi skal til bestemor. Da har vi ankommet kasa til bestemor. Veldig koselig. Veldig koselig. Godteri skal du ha. Veldig bestemor. Og... Herlig bestemor. Veldig bestemor. Herlig bestemor. Nei, det... Og vi skal bare chillen litt her og snakke med Lina og sånt, før Karot skal bare fly i plassen. Nå er vi på vei ut fra bestemors innkjørsel, skulle du si. Og jeg skal på trening, og Karot skal til flyplassen. Yes, I'm very excited. Tula er ikke så veldig excited, for jeg må gjøre langkjør. Wow, vi har gym. Fordi på 3. året så har vi sånn egen trening i gym, og da må du gjøre en langkjørsøkt hver uke. Wow, gleder meg til...
en halv time på trappmaskinen. Og jeg skal trene, og Caroline skal... Ja, vi skal vente her på skjøsten sin til flyplassen. Den er skissen til Karo kom igjen. Oi, hva skjer? Sånn. Sånn? Hva var det for? Den var hård som jeg tok med. Åja. Så jeg skal trene, og Karo skal dra til flyplassen. Ja. Ha det. Have a good time. Ha det. Ha det. Have a good time. YouTube. YouTube. Nei, du kan gå igjennom nå, altså. Ja. For jeg uttrykker ikke. Jeg blir det samme. Flink. Og det er drukker vår. Og nå skal jeg hjelpe. Jeg synes det er skjedd på Fosters, og hva skal vi gjøre? Vi må kjøre. Så nå er jeg ferdig med langkjør. Jeg er dritesliten og gjennombløt av sørte. Så jeg håper du likte denne helgevloggen. Jeg skal egentlig bare gå til bestemor nå, og ordne meg kveld som måtte legge meg. Så ja, gjerne i begynnelse. Tommel opp hvis du likte den, og watch out for masse videoer. Karoline fremover, fordi det kommer. Så ja, abonner for å få med deg dem, så snakkes igjen veldig, veldig snart.